Kjempebra, mine damer og herrer. Ta godt imot Sturla Berge Johansen. Det er jo så mye deilige mennesker her. Er det bra med dere? Ja. Har dere det bra? Ja. Ja, det er så deilig. Når jeg spør om dere har det bra, så har dere lyst til å si ja. Og hvis dere da legger trykket på 10 ganger så mye, og det samme når dere applauderer, hvis dere har lyst til å klappe, så bare klapp noe sinnssykt, for det greia er at vi er på TV. Er det ikke en fantastisk scene? Er det ikke helt vidunderlig? Latter, live at latter. Og det er sånn, da tenker jeg liksom, jeg bare ser, wow. Nå ble jeg litt skuffet for at jeg så når Ørjan var her, så var det liksom blått, og når Jonas var her, så var det liksom mørk grønt, og så kom jeg, så er det rosa, det var litt rart. Dere, jeg må begynne med å skryte litt, folkens. Jeg har sluttet å røyke. Ja. Nå er det sikkert noen av dere som tenker, hæ? Han sluttet å røyke også, den gutten der, han får jo jagge meg til. Men det er ofte sånn med folk som har sluttet med alkohol og narkotika. Når de endelig har klart det, så blir de litt ivrig, og så baller det på seg, og så skal de slutte med enda flere ting. Som for eksempel røyk eller snus, og det er ikke alt som er like lett å slutte med. Jeg var i Karibien i fjor vinter, ligger på stranda, aner fred og ingen fare, så kommer en svær sort mann bort til meg. Yo, man! You want some weed, man? You want some grass? Some real good marijuana? Oh, no, thank you, no. Did a lot of that before. Stop doing that. Oh, yeah, okay, I see. I'm sorry, man. Yeah, I'm sorry. Oh, man. You want some coke, man? You want some real good, great cocaine, man? Oh, no, thank you, no. Did a lot of that before. Stop doing that. Oh, yeah, I see. I'm sorry, man. Yeah, I'm sorry. Yeah, okay. Oh, man, you want some women, man? Det orker jeg ikke begynne å forklare.